Så nå det sluttappell, og Wenche Frogn Sellegg, ordet ditt. Dagen i dag startet med en flott ungdom på vei inn i tiden, og den slutter med en person som på vei ut av den. Men vi begge viktige tråder i den livsveven vi har hørt om i dag, og vi har samme mål, og det gir grunn til optimisme. Jeg bestemor for en gutt på 7 og en jente på 4. Det for deres barn og barnebarn jeg engasjerer meg i naturens mangfold og klimapolitikken. Jeg burde ha gjort det atskillig mer høylytt før, for jeg har jo tross alt vært miljøvernminister. Forsto vi ikke alvoret den gang, for 33 år siden? Vi var nok i ferd med å lære at dagens handlinger påvirket fremtiden på en måte vi knapt hadde forespeilt oss. Vi forbød freongass fordi den ødela ozonlaget. Men var det allerede for sent? Det var en ny og skremmende tanke. Vi snakket varmt om sur nedbør med miljøkollegaer fra hele verden, med vekslende hell, dypt bekymret som vi var over det vi så i våre skoger og våre fiskevann. Global oppvarming hadde vi så vidt begynt å høre om. I dag møter vi alvoret. Det ikke lenger tvil. Klimaendringen menneskeskapt, og det mennesket, vi, ung og gammel, som må handle. For våre barn og våre barnebarns barn, vi har visst det lenge. Jeg var stortingsrepresentant i 1992, da 110B ble vedtatt. Vi trodde den betød en forskjell, at hverdagspolitikken skulle måles mot grunnlovens verdier og gi retning til politiske beslutninger. Et direktiv, så å si, til alle framtidige storting. I disse dager feires grunnloven med pomp og prakt, rett utenfor våre vinduer. Hele landets politiske maktelite samlet nær oss. Men vi har brukt dagen til å diskutere hvilke rettigheter gir grunnlovsparagrafen oss som borgere. Hvilke plikter pålegger den de samme politikere? Hvor dypt har alvoret i 112 sunket ned i dagens stortingsrepresentanter? Piet Hein sier det slik. Hvis du i din hverdagsstånd snubler i din horisont, vet du at ditt virke krever en som litt mindre snever. Det det vi krever av vår regjering og våre stortingspolitikere og våre lokalpolitikere, at de løfter blikket fra hverdagens trivialiteter, at politikkens horisont favner våre barn og våre barnebarns barn. Men glem ikke trivialitetene likevel. For den samlede sum av små steg fremover, enten det heter snøskuter eller båtmotorer, så gir den samlede vekt av disse små stegene i feil retning dramatiske endringer på sikt. Vi har et ansvar for å overlate jordkloden til våre barn og barnebarn i minst like god stand som vi mottok den fra våre forgjengere. Vi har et forvalteransvar. Ordene ikke mine. Det landets statsminister som uttalte dem for mindre enn en uke siden. Det varmet en bestemors hjerte, men bestemor har blitt gammel. Hun har hørt det før. Bestemor har gått trett av ord. Det vi nå trenger konkret handling og færre tonn CO2 i atmosfæren, sa statsministeren og feide alle miljøskeptikere av banen. Flott, tenkte jeg. Men hun må ikke glemme at det på handlinger, ikke på ordene, ettertiden fatter sin dom. Så kommer da for 2 dager siden grunnlovens nye 112 i en overraskende skarp ordlyd.
Alle som har vært I lovgiveres situasjon som stortingsrepresentanter kjenner forskjellen på bør og skal. Forskjellen med å være veiledende og forpliktende. Utallige debatter og politiske skillelinjer har blitt forårsaket av den dyptliggende forskjell I realitet mellom disse to ordene. Forsto et enstemmig storting hva de vedtok, ble det spurt tidligere I dag. Det var et freidig spørsmål. Men det endrer ikke realitetene. Statens myndigheter skal iverksette tiltak som gjennomfører disse, altså grunnlovens grunnsetninger. Det med andre ord ikke alene en plikt til å iverksette tiltak, men tiltakene skal ha et slikt innhold, være av en slik art, at deres gjennomføring sikrer naturens overlevelse. For uten den vil heller ikke vi overleve. 110b ble ikke slik som vi trodde I 1992. Vi har hørt det sagt her I dag at Stortinget glemte den. 112 har gitt oss et redskap I hånden, så vi aktivt skal sørge for at dagens storting og kommende storting ikke får sjansen til å glemme det igjen. Jeg hørte en gang en spennende forelesning med titlen «Hvordan kan en gerilja overvinne en hel hær?» Og svaret var «Fordi de eier en indre glød for sitt felles oppdrag, for det de tror på.» Da vi gikk opp Karl Johan I dag etter lunsjen, ble vi akkompagnert av tonene, som kanskje bare noen av dere husker betydningen av etter frigjøringen I 1945. Hvor hen du går I li og fjell. Og bak kampen Janitsjar fulgte bunadkledte stortingsrepresentanter og tungt dekorerte ordførere. Og da slo det meg. Det jo vi som geriljaen. Det jo vi som har vært sammen I dette lukkede rom nettopp I dag. Hæren, den marsjerer der ute. Men vi ikke I krig med hverandre. Vi har bare ulik virkelighetsforståelse av hva det kreves av oss. Vi må fortsatt arbeide med vår selvforståelse, men paragraf 112 har gitt oss et redskap I hendene som vi ikke hadde for bare 3 dager siden. Derfor avslutter jeg, som jeg begynte, med en forsiktig optimisme, og I likhet med Beate Sjåfjell, med et formidabelt kamphumør. Takk til Wenche Frogn Sellegg, og takk til panelet, og ikke minst Beate, som har vært en drivende kraft I det hele, og takk til dere som har vært aktive hele dagen, og vel hjem.